Vi er inne på Skogheim. Her er det blitt galleri, og det er Håkon Bleken som stiller ut sine malerier. De er inspirert av Hamsuns mysterier. Hamsun er jo en dikter som har preget meg hele mitt liv, fra ungdommen og helt frem til nå. Fordi at det er mange diktere som preger visse perioder av hans liv, men det er få diktere som er i stand til å prege alle perioder av hans liv, og en slik dikter er faktisk Hamsun. Fra hans romantiske bøker som må prege enhver ungdom ganske kraftig, over til de bøkene som landstrykere som er skrevet mer i hans voksne alder, og til slutt av de tingene som er preget av alderen forfallet, og til slutt den virkelige tragedien. Mysteriet har betydd mye for meg, fordi at, for det første fordi at det er en utrolig god bok, og en meget moderne bok. Det er jo overraskende å tenke på at det er 100 år siden den ble gitt ut for første gang, akkurat i år. For den er jo minst like moderne som mesteparten er som skrives i dag. Og jeg har vært svært opptatt av mysterier gjennom mange år. Jeg tror jeg leser mysterier hver sommer omtrent, og finner stadig nye ting ved den. For den er drømmaktig og fantastisk, atmosfæren i mysterier, og liksom alle disse tingene som kan reises som problemer, skikkelsenes mysteriøse karakterer i minutten i forhold til Nagel og Martha Gude og alt det som man ikke helt får tak på, men som er det som en slags poetisk drøm som veves gjennom hele boka. Og så kanskje fremfor alt dette at det er et sånn godt eksempel på hvordan en dikter bruker ord, altså. En dikter bruker at materialet for en dikter er ord. Meningen går liksom direkte fra ordene som materie og blir mening, i stedet for å gå om intellektet på et vis, altså. Det er noe av det samme som visse store malere får til når liksom stoffet går direkte over til å bli natur uten å gå om hjernen først, altså. Ja, det er første gangen jeg har vært på Hamarøy i det hele tatt, og jeg kom jo i det hele tatt alt for sent nordpå. Det var jo først for en 5-6-7 år siden at jeg begynte å reise nordover, og det er jo fryktelig å tenke på hva man har gått glipp av. For finere landskap og natur og hyggeligere folk finnes det jo ikke. Det er omtrent sånn som at andre steder i Norge så forsøker man å få til natur, men i Nordland så greier man det, synes jeg. Å stille ut på Skogheim er jo for meg en stor ære, altså. Jeg synes å stille ut der hvor Hamsun levde og bodde og hadde gården sin, det er jo virkelig noe som jeg satte stor pris på. Fordi at, som det allerede er fremgått av det jeg har sagt, så er jeg jo meget begeistret for noe. Jeg synes jo at det er på mange måter fryktelig hvordan en sånn mann som Hamsun er blitt behandlet. Hamsun er et godt eksempel på hvilken vanære som kan overkomme en dikter, altså. Fordi at han har gjort ting som han liksom ikke tilgir. Det er smålig gjort, synes jeg. Meget smålig. Og nettopp derfor er det jo så storartet at en sin sånn ting som Hamsun-festivalen er iverksatt og skapt her på Hamarøy. Fordi at det er jo ikke et Dette er jo ikke et lokalt fenomen, det er jo et nasjonalt fenomen, for ikke å si et internasjonalt fenomen. Og det burde Norge begynne å ta konsekvensene av nå, altså. Så god var
som du.